Hei, jeg heter Sander, og... Jeg er Sanna. Og jeg er Anna. Vi kommer fra Sandnesunge bystyret. I dag vil vi snakke om litt forskjellige ting, men vi vil først snakke litt om hva vi har gjort politisk. Hva har vi gjort for ungdommen i Sandnes, og hvilke politiske gjennomslag har vi fått? Og Sanna, du er ung ordfører, så du kan jo gjerne fortelle litt om hva vi har fått til. Ja, altså, senest i går så fikk vi gjennomslag i bystyret. Og vi har jobbet for at hjernehinnebetennelsesvaksinen skal være gratis for alle elever i videregående skole. Og i går så kom gladnyheten om at det legges inn i økonomiplanen fra 2019 til 2022. Så den vil være gratis for ungdom. Ja, det må vi håpe på. Anna, hva tenker du? Jo, det blir jo bra å få den gratis. Eller, det er jo ikke mye penger man betaler, men kommunen tjener mer hvis på å få en gratis til alle, fordi du bruker mer penger hvis du, vi blir syke enn om vi betaler for sprøyter. Alt er dyrere å fikse på noe enn å sørge for at det ikke skjer i det hele tatt. Ja, det er helt sant. Ja. Men det er jo sånn at vi alltid har fått det vi vil. Det er jo egentlig bare den saken vi har å skilte med foreløpig. Ja. Det er jo en utfordring for jeg ser at når vi snakker for eksempel, vi har jo 5 minutter, foran hvert bystyremøte. Når jeg prøver å si noe om hva vi ønsker at skal skje i Sandnes kommune, så det er det ofte at politikerne hører på oss, absolutt. De hører hva vi sier, men de velger ikke å bruke det på en god måte. De har bestemt på forhånd hva de vil stemme, og det gjør at vi får ikke gjennomslag. Hva kan vi gjøre med det egentlig? Det er ganske vanskelig, fordi det er et dilemma. Enten så kan vi la være å gjøre noe med det, men vi blir kanskje bedre venn med politikerne. Men hvis vi gjør noe med det, så får vi også muligheten til å bevise at vi klarer å stå opp på det vi mener. Det er veldig vanskelig det der. Ja, jeg er helt enig. Det er ikke en problemstilling. Det er ikke en dansproposer. Nei, det er ikke en problemstilling du løser på 0,9. Nei. Det er litt vanskelig. Vi vil jo ha dem på vårt lag, fordi det er jo til syvende og sist de som bestemmer. Men samtidig så er det jo litt sånn... Når jeg var i bystyret sist, så fortalte jeg om at vi hadde mye flinke ungdommer. Og at de trengte et ungdomskulturhus, der de kunne møtes for å utvikle sine kulturelle evner. Ja. Og da fikk jeg svar om at det var mye gode lærere i kommunen din. Så det er bare litt sånn... Du føler ikke helt litt av det, så føler du ikke at det du sier blir helt tatt med i betraktning. Og det er veldig dumt når vi legger mye tid ned i dette her. Mm. Det er jo sånn at vi er en gjeng politiske nærheter som setter oss rundt et bord og... blir enige om hva vi mener. Vi representerer jo ungdom. Mm. Alle sammen, uansett hvor de kommer fra i Sandnes kommune og hva de holder på med. Så tenker jeg at det er sykt viktig at det vi sier blir vektlagt. Spesielt når det faktisk angår ungdom. Ja. Det er jo derfor vi er her. Så ja, det er veldig vanskelig. Tenker du, Anna? Jo, det er vanskelig når de ikke vil høre på oss. Fordi vi prøver å få frem det vi vil. Men det er ikke alltid de er enige. Men da... Det er da vi må prøve å få dem til å bli enige med oss. Eller forstå hva vi mener. Ja, det tror jeg det er også litt utfordringen. De forstår ikke helt hva vi vil. Og det er derfor jeg tror det er viktig at vi kommer med sånn presise tolkninger av hva vi egentlig ønsker å få til. Mm. Vi sier ikke at vi ønsker en bedre by for alle sammen. Det forstår ingen. Da må vi fortelle hva vi faktisk mener er en bedre by for alle sammen. Og det er blant annet vi har gjort veldig bra med denne saken med gratis hjernehinnebetennelsevaksiner. At vi har sagt i flere bystyremøter etter hverandre at det er akkurat det vi ønsker oss, og det koster så mye, fikse punkter. Det må vi kanskje ha flinkere på. Ja, det tror jeg også. Man må være litt mer direkte. Forklare de hva vi vil ha, og hvordan vi vil ha det. Og så tror jeg også vi var veldig kloke i den saken, fordi vi gjorde god research. Vi fant ut hvor mye det kostet. Vi fant ut hvor mange ungdommer det var i Sandnes kommune som gikk på videregående. Vi regnet ut liksom, alt sammen, og så regnet vi ut hva det ville koste hvis alle skulle ha tatt den i dag, fra VG1, VG2 og VG3, og så regnet vi ut hva det ville koste hvert år. Og da tror jeg at vi viste dem at liksom, her har vi brukt tid på dette, vi har satt oss inn i det, vi vet hva vi snakker om, og så presenterte vi at det kanskje ikke var de største summene heller, så da det er snakk om 500 000. For å sikre ungdom at de ikke blir syke. Så spør du meg, så synes jeg ikke det er noe pris. Nei. Ikke galt. Statistisk sentralbyrå er jo en politikers beste venn. Du nevnte det at de som bestemmer er jo ikke egentlig oss. Vi er bare representert ungdommen. Mm. Vi kommer innspill til hvordan de bør løse
utfordringene som vi sliter med. Men det jo veldig mange eldre i bystyret. Ofte eldre mannfolk med dress som bestemmer hva vi er. Hva som er utfordringene for oss, og hvordan vi skal løse dem. Uten at vi, som vi har diskutert nå, får vite om de faktisk bryr seg, eller om de faktisk tenkte å bruke den faktaen og det vi presenterer for dem, og hvilke betraktninger vi har rundt forskjellige ting. Mm. Ja. Hvordan skal vi få flere unge til å stille seg disponibel til å stå på lister med neste valg? Det er jo valg nå i 2019. Ja, det er det jo. Ja. Jeg vet ikke hva jeg tenker vi skal... Ikke heller. Fordi det er ikke på en måte bare å få folk til å ville gjøre det. Nei. Men sånn... Ser du på denne bomsagen og mange sånt? Det er jo også noe som er dumt for oss politikere, da. Eller oss som ønsker å holde på med politikk. Mm. Det er at det blir så mye politikerforakt. Ja. De liker ikke politikere, fordi vel, de liker ikke politikere. Ja. Hører at de politiker som styrer... Politikere bare lyger. Ja. De enten så lyger de bare, eller så vil de bare medle seg og kage, altså. Kjempe for seg selv. De ja. Øker bare lønnen og sier, passerer gratis under bommen og viser en tåpelikt. Og... Jeg tror nok det er veldig få som egentlig gidder å stille til valg når det er det de kommer til å møte. Ja. Jeg tror voksne folk må være bedre rollemodeller for ungdom. Mm, ja. Har dere noen tanker på det? Jo, altså, vi unge, vi skal jo gå etter de voksne. Og de sier jo at du blir jo som de voksne du er i nærheten av. Så, altså, de som lever nå, er i bystyret nå, de burde vel kanskje i noen tilfeller prøve å stå litt bedre frem i media. Virker litt mer... Går på talerstolen i det minste. Ja. Det er veldig mange som står der også. Altså, de ja. Stemmer bare. Ja. Reiser seg når de kommer til deres sag, eller sier en liten replikk en gang iblant, men det er veldig få som faktisk holder innlegg. Ja. Ja. Igjen på grunn av den problematikken at folk har bestemt dem på forhånd. Ja. Ja. Og det synes jeg er veldig dumt. Det er virkelig noe som... Det er hold i hovedet. Som man ser slutt, liksom. Ja. Da er det Schwitz å ha bystyremøtinger. Nei, da kan de egentlig bare avgjøre hva som skjer i kommunen per e-post. Ja. Ja. Hvis de har bestemt seg på et møte i forkant, så kan de snu det også. Du må, for å være altså, så radikal. Du må jo stille med et åpent sinn. Ja. Ja. Du må jo høre hva de andre har å se om saken. Du må høre hva vi har å se om saken. Mm. Tenk om noen presenterer liksom fakta for deg som er helt nye. Ting du ikke har fått på deg som er liksom... helt sånn blåser deg helt av stolen. Det er jo ikke noe fakta, men argumenter. Nei, argumenter også, liksom. Så på en måte har du allerede bestemt deg, liksom. Ja, og så er du helt låst på ditt. Det blir alt for dumt. Ja. Ingen vil noen gang, i noen situasjon, ha enerett på fakta, eller ha enerett på det som er sant, eller ja. Så riktig. Og jeg synes det er skikkelig drit av politikerne Sandnes, til å bare låse seg inn på et eget rom med bare folks eget parti, Mm. og bli enige om hva de skal stemme ja. Uanpakkersett det er litt dårlig gjort ja, det er det det er helt enige med deg i hvordan skal SUB egentlig jobbe med politikere og sånt vi har gjort en god del ting meg og deg, Sanna mm. jeg er jo ung varefører, og du er jo ung ordfører så vi har jo stått litt i bresjen for det å snakke med politikerne yeah. vi har jo prøvd yeah. snakket med alle partiene og litt sånn hvordan tenker du at du har det har gått? Det varierer litt fra hvem vi snakker med. Det varierer, ja. Ja, og så føler jeg også... Noen heier på oss, på sant? Ja, det er noen som er veldig sånn... Ofte etter at jeg har vært i bystyret, det er alltid de samme som sender melding. Mm. Så skriver de sånn, det synes de var bra. Ja. Ja. Og så er noen som skriver sånn, ikke helt enige, men det var fortsatt veldig bra. Og de liker. Ja, det er jo... Ja. Ja, og selvfølgelig, vær uenig liksom. Mm. Selvfølgelig kan vi diskutere, og jeg kan mene mitt og du mener ditt, det er helt lov. Men det går an å på en måte... Høre hva andre har å si ja. Før du bestemmer deg. Og så går det an å møte, spesielt da meg og Sandra som har vært litt i kontakt med dem, så går det an å møte oss liksom på vårt nivå. Ja. Snakke med oss. For vi skal jo gå etter dem. Mm. Så det var... Nei, det har vært veldig sånn... Det har vært veldig rart. Politikkens bølgedal. Ja. Det er ikke bare å drive med politikk. Nei. Ungdom i Sandnes, det er jo sånn... Vi har jo veldig sånn annerledes demografi enn veldig mange andre byer. Mm. Med veldig mange forskjellige folk, med veldig store kommuner i areal. Ja. Du har liksom Skas, altså lagt ut på Vold. Men du har også urbane Sandnes sentrum og områdene rundt Stangeland og Trones. Ja.
og Sviland. Hvordan, det er sykt vanskelig også det der, fordi derfor synes jeg det er veldig greit den modellen som er i Samsung i bystyret. For der er det skolene som velger representanter. Så liksom, når du er på grunnskolen, jo, altså barneskole og ungdomsskole, så er det jo uansett sånn at du har nærskoleretten, så du går på en skole nær deg. Så mye enklere representerer hvor du bor og sånn. Ja, fordi da blir alle sine interesser representert. Ja. I Sandnes Unge Bystyre så har vi jo liksom dine meninger og Smedheia sammen med Karoline sine fra Sviland, liksom. Ja. Og dere har ikke de samme problemene hver dag, og dere har ikke de samme tankene om ting, men... Det er jo ikke samme grunnlaget til å mene noe heller. Nei, men fremdeles er det veldig greit å liksom samle alt i en. Ja. Og så får vi høre litt på en måte, hvordan er det på Sviland, og hvordan er det i Smedheia? Det, så jeg synes det er veldig greit at jeg er veldig glad for at vi har det sånn. Ja. Og det gjør det også veldig lett for folk som har lyst til å være med og bli med. Fordi de spør om det på skolen. Ja. Og alle er på skolen. Ja. Så det er veldig greit. Jeg er veldig glad med å ha det sånn. Ja. Men det er ganske mange som ikke vet hva det er også. Ja, og det er veldig dumt. Ja. Det er elevrådene sin feil. Ja. Ja. Det er veldig forskjellige praksis i elevrådene. Ja. Og det føler jeg på en måte, det kanskje vi tar på vårt. Det kanskje vi tar på oss. Nei. Fordi vi er i media. Vi jobber hardt, og vi får gjennomslag for ting. Ja. Men altså, det nytter lite det når på en måte, ikke skolen tar i tak, men det må være skolen sitt. Det må være elevrådet sin oppgave å fortelle om det. Det er elevrådet sin oppgave å bruke oss. Det er det. Så vi kan på en måte ikke ta på oss mer enn det. Nei. Nei. Altså, det er jo... ikke hva man skal si til det, fordi det er så utrolig sammensatt spørsmål. Yeah. Det er ikke sånn ja, nei, hvordan man skal få til et elevråd. Så mange forskjellige folk. Vi nevnte sånn demografiske forskjeller, om du er fra Sviland, eller om du er fra sjukkaste Trones, eller Lura. Yeah. Men det er jo også forskjeller der også, forskjellige sosiale lag, og forskjellige fritidsaktiviteter, noen er veldig interessert i kultur og musikk, mens andre er mer på... idrett. Ja, idrett er jo også veldig stort Sandnes. Ja. Det ligger veldig mye til rette for det. Men så er det også de som... Jeg også tenker at det er en liten utfordring vi har, fordi politikerne som styrer er veldig opptatt av sånn resultater du får med gull og medaljer og sånn. Ja. Alle er det Ingebrigtsen på rundt meg. Fy fader, så sykt. Ja. Hva de har fått til, profilering for Sandnes, ikke alt, om ikke alt annet. Men det er jo også det at det er jo folk på 11 år som spiller alene på en fotballbane rundt om i kommunen. Så tenker jeg, sånn uorganisert idrett, hvordan egentlig dårlige vi er til å legge til rette for at de klarer å gjøre det. Ja. Det er ikke sånn at hvis jeg kiver en pengesekk på deg, så blir du en bedre person. Det er heller ikke sånn med tiltak. Av og til så trenger du bare å legge til rette for at folk klarer å gjøre det på en god måte. Ja. Det er samme sammen som i bystyret. Vi har så lite budsjett. Vi bruker nesten ikke penger. Nei. På annet enn mat til folk som kommer rett fra skolen. Mm. Men vi trenger ikke det. Vi har ikke møtegodtgjørelse heller. Nei. Det vi trenger er bare at det er et system rundt oss gjør at vi klarer å komme med meningen våre. Ja. Det er det samme med de som holder på med kultur og idrett. Noen vil egentlig bare ha en plass å øve, eller en plass å spille fotball, eller en plass å trene tennis. De trenger ikke nødvendigvis at de får masse støtte med egne baner og alt sånt. Det tror ikke jeg heller. Det er ikke det ungdom trenger. Nei. Nei. Det er ikke helt enig med deg i. Det er det samme som om man bare kan vise kjærlighet med gaver. Det er ikke sånn det fungerer, ikke sant? Nei, det er ikke det. Nei. Det er helt enkelt. Det går liksom ikke å hive en presang på noen, altså. Gratulerer om dagen. Det går ikke det lenger. Du må liksom vise at du mener noe med det. Ja. Hvis du bygger en ny stadion til noen, fordi du vil at du skal bruke dem, og lage et godt system for at de klarer å få mest mulig ut av det, så kjør på. Men, hvis du bygger et stadion, eller gir noen datamaskin, som du har gjort i Sandnes, da, uten at de gir opplæring til lærerne hvordan du skal bruke datamaskinene, så... Så fikk det dårlig. Ja. Vi har mye jobb foran oss, sammen med selv. Jo, man kommer aldri i mål. Nei, det kommer til å klage mye med. Ja. Disse diskusjonene er noe som vi diskuterer ofte. Problemstillinger som er veldig viktige for at vi klarer å gjøre Sandnes til en bedre by og en bedre kommune. Spesielt frem mot 2020, når vi slår oss sammen med Forsand kommune, så har vi utrolig mange utfordringer å løse.
å få til en fremtidsrettet ung kommune, der ungdom sine løsninger står sterkt. Vi trenger at flere er med på diskusjonene, er med på å forme fremtidens kommune, og det er veldig viktig at alle ungdom ser hvilket potensial som ligger i seg selv, og er med og deltar i samfunnsdebatten. For det er det vi holder på med i Samfunns- og bystyret, og det er veldig viktig for oss å komme videre med det. Så vi håper jo at vi klarer å få til mer i fremtiden. Vi har fått til litt. Vi har mye mer muligheter som kommer i fremtiden, og det håper vi at du har lyst til å være med på.